Snart det sommerferie, og Daniel Eggero planlegger Frankrike-tur med familien. Men guttungen på 8 måneder trenger pass. Alt går smertefritt til passet dumper ned i postkassa. Da ligger det 2 konvolutter med sønnen vår sitt navn på, og oppe der ligger det da 2 pass som overhodet ikke er vår sønn. Passene viser seg å tilhøre en dame i Bergen og en mann fra Elverum. Ingen liten gutt fra Stavanger. Nei, hva kan vi tenke? Det skal jo i utgangspunktet ikke skje. Først forsøkte de å ringe politiet, men da de ikke fikk kontakt, forsøkte de å ringe damen i Bergen. Hun går og sjekker og bekrefter at hun har fått et pass, hun også. Men det var heller ikke hennes eller vår sønns pass. Det var en som bodde i Oslo. Også passmottakerne i Oslo hadde fått feil pass. Og de har også fått en person i Trondheim. Politiet innrømmer at det har skjedd en feil, og legger skylden på feilpakking hos leverandøren. Det skjer rett og slett ved feilpakking, altså at man putter pass i feil konvolutt, sånn jeg oppfattet det. NRK har ikke lykkes i å få en kommentar fra passprodusenten Thales. Politiet innrømmer også at det ikke er første gang en slik feil skjer. Det har vel skjedd en gang til tidligere i vinter, da var det 16 pass som ble pakket feil. Han jobber med informasjonssikkerhet, og mener saken alvorlig. Det man kan bruke fra et pass, det først og fremst fødselsnummeret. Det et nummer som kan brukes til å ta opp et mobilabonnement, ta opp et forbrukslån eller et kreditkort. Og for de som opplever å få identiteten sin misbrukt på den måten, så det svært ubehagelig. Politiet kartlegger nå hvor mange som har fått feil pass. Derfor det også viktig at de som har fått feil pass melder fra til politiet. Daniel Eggero håper uansett guttungens pass snart dukker opp. At det pass som vår sønn sitt, som ute og flyr, som ikke vet hvor og hvor det havner hen. For identiteten og dette her, så er det, jeg vil se på det som ganske alvorlig.